Så hva er det god bad skal bli når hun blir stor? Jeg vet ikke. Du klarer ikke å finne ut? Nei. Er det vanskelig? Ja. Hvordan gjør man det? Hvordan finner man ut hva man skal bli, liksom? Søk opp, da. Voilà! For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. Hva skjer, Norge? Det som er da, bror! Eller søster, jeg vet at det er mange av dere som sliter med å få dere jobb, få dere utdanning, bro. Men ikke tenk, Shafqat har dere alltid. Jeg er sammen med Ung Info, og vi skal sørge for at du skal få hjelp, brorsan. Bli med i dag. Jeg skal den veien, sorry, jeg glemte. Ja. Har dere funnet ut hva dere skal bli når dere blir store, eller? For dere ser ganske små ut. Ikke peiling. Du har ikke peiling? Nei, jeg har ikke peiling. Ikke peiling. Så stresser dere fordi dere ikke vet hva dere skal bli, eller? Absolutt ikke. Ja. Absolutt ikke. Hva er det du skal bli når du blir stor? Jeg skal bli sjef, ass. Du skal bli sjef? Ja, ass. Hva slags sjef skal du bli, bror? Nei, jeg skal bare bli sjef. Ok. Hvem er det som har sagt at du skal bli sjef, bror? Det er meg selv. Hva jobber du med? Jeg jobber på Coop, ass. Du jobber på Coop? Ja. Voilà. Du er sjef. Jeg er sjef. Hva skjer, Pasha, bror? Hvordan fant du ut at du skulle bli musiker? Jeg hørte på 8 Mile. Ja. På 8 Mile. Men du er sånn heftig artist, Pasha. Ja, ikke sant? Det er så mange ungdommer, de vet ikke hva de skal bli, og så tenker de at jeg blir sånn kjendis som Pasha. Ikke sant? Hvordan skal de bli som Pasha kjendis? Man må bare jobbe hardt, ass. Du må bare jobbe hardt? Ja, bare det, ass. Men må jeg kunne synge fint, eller? Nei, ass. Ikke sant? Fordi det er derfor jeg tenker, hvordan fikk han Pasha det til, liksom? Filsan. Filsan? Ja. Filsan! Filsan, fordann, kar! Filsan, fordann! Filsan, fortell meg, farfar! Farfar, han er snill, farfar, han er slem. Fortell meg, Pasha, snill, Filsan. Fili, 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 seni, fili, seni. Shabnami, shabnami. Fili, seni, fili, seni. Men har dere jobb, eller hva skjer? Nei. Ingenting? Ja, altså, noen småjobber. Hjemme, mener du? Nei, jeg jobber med å sånne der vrake vegger. Åja. Oh, ikke det, men jeg tjente penger. Jeg tjente. Er du opprinnelig polsk? Hæ? Nei, jeg... Hvor lenge har du vært evrer? Jeg har ikke vært det da. Jeg pleier å ta sånne småjobber litt her og der. Du småjobber? Jeg ser det, alle her. Hvordan kan jeg bli som dere når jeg blir stor? Hvordan kan jeg bli som businessmann som deg når jeg blir stor? Du har ikke lyst til å gi tips du heller? Alle de er sånn. Alle de businessfolka, finansfolka, advokatene, alle de som har sånne tærte klær. Hvordan kan jeg bli som dere når jeg blir stor sånn businessfolk? Hva du kan gjøre? Ja, hvordan kan jeg bli sånn? Ja, du bare ljuger masse. Ljuger masse? Ja. Første tips? Ja. Og så? Overtale de andre til å tro deg. Overtale de andre til å tro meg. Og så bare fortsette. Og så fortsetter jeg. Ja. Og da kan jeg kjøre sånn voltjakke som deg. Ja, da kan du kjøre på. Jeg sliter veldig på jobbintervju. Ja. Ansetter du mange mennesker? Ja, jeg ansetter en del, ja. Hva er det du ser etter folk når du ansetter dem? Originale mennesker. Originale mennesker? Som byr på seg selv. Ja. Skal helst ikke juge, da. Helst ikke juge. Men har dere noen gang vært på et jobbintervju? Nei. Ok, greit. I dag du skal lære, bror. Velkommen på jobbintervju. Ja. Her på kebab-sjappa på Grønland. Hvorfor vil du jobbe her, bror? Det virker spennende og morsom jobb. Ikke sant? Men har du, bror, hakket kebab noensinne i livet ditt? Ja. Og hva er teknikken din når du hakker? Få se. Få se, hakketeknikken din. Hakker ordentlig, da. Ikke sant? Prøv å. Få se, få se. Ja. Ok. Kan du fortelle meg hva dine tre beste kvaliteter er? Jeg er effektiv. Effektiv? Wow, hørte du det? Jeg er pålitelig. Pålitelig, hørte du det? Jeg sa jobbintervju, ikke speeddate. Hva skjer? Og så siste får jeg høre. Siste er at jeg ser ting som må gjøres. Han ser ting som må gjøres, ja. Jeg jobber hardt. Du jobber hardt, ja. Wow. Du gir ikke opp. Du gir aldri opp. Jo, innmellom. Noen ganger. Ja. Jeg drar ikke før jeg må. Ok, sant? Når jeg sier, brud, nå kan du dra hjem. Når du jobber 13 timer, da du jetter. Ja. Veldig utålmodig. Utålmodig. Og så blir jeg veldig fort lei av folk rundt meg. Og så kan jeg bli fort sint. Ja. Og fort sint? Hvor skal du? Du, jeg skal på skriv og stå til Norges mållag. Bror, hvorfor snakker du dansk til meg, bror? Det er ikke dansk, det er jo det motsatte av dansk. Hva er det det er, bror? Du, det er nynorsk. Er det nynorsk? Det er dialekt, det er gloppedialekt da. Men bror, nynorsk er sånn skriftspråk. Har du ikke lært på skolen? Jo, det er skriftspråk. Det er kjempebra. Det er ikke muntlig språk, man kan ikke snakke det. Nei, det har du helt rett i. Ja, du snakker ikke nynorsk, men du snakker dansk. Det er veldig vanskelig å forstå når du snakker, fordi jeg må liksom ta opp øyebrynene mine for å skjønne hva du sier. Ja, men da må jeg snakke litt roligere. Tusen takk, bror. Tusen takk. Men bror, hva er det du ble når du ble stor? Du, jeg er lærer. Du er lærer? Ja, men bror, hvem tvang deg til å bli lærer, bror? Du, det valgte jeg jo helt selv. Var det noen som tok pistolen på hodet ditt og sa at du skal bli lærer? Nei, det var det faktisk ikke. Føler dere at foreldrene deres sier til dere at hei, dere skal gå på å være advokat, eller? Altså, det er det faren min sa, du skal bli advokat. Nei, mamma og pappa er jo anbefalt, da. Sånn også... her anbefalt, eller sånn her anbefalt? Sånn siste anbefalt. Den siste, gutten min. Men jeg prøver å liksom hjelpe kidsa, ungdommene, for å finne ut hva de skal bli når de blir store, hvordan de skal få seg jobb og sånn. Du som er lærebror, du vet jo. De må gjøre leksene sine. Leksene? Ja.
Og så må de lære seg å skrive både bokmål og nynorsk. Både bokmål og nynorsk. Og så må de være snille gutter og jenter. Snille gutter og jenter. Så kan du bli tært du også. Ja. Har dere noen tips til folk hvordan de skal bli sånne smarte jenter som dere? Flinke, sofistikerte, integrerte. Stay in school, don't do drugs. Hva mener du skjerp da? Jeg er helt enig, don't do drugs. Ikke fullfør videregående. Ikke fullfør videregående. Ikke fullfør videregående. Ikke fullfør videregående. Hva mener du skjerp da? Fyll sånn. Ok, dropp ut av videregående, gjør hva dere vil. Nei. Men synes du at man skal utdanne seg? Synes du det er vits i det? Ja, må det. Må det, vet du. Ja, men jeg vil bare ligge hjemme og spille PC-spill og spille Fortnite. Det går ikke så bra. Har du spilt Fortnite? Nei. Det er sånn spill på PS4. Ja, jeg skjønner hva det er. Ja. Finn ut hva du vil og gjør det du vil. Ikke sant? Ja. På Ung Info, stikk innom der hvis du ikke vet. Jep. Si det da, Pasha. Ung Info, stikk der om du ikke vet. Ikke sant? Ikke se på meg mens du sier det, se inn på kamera. Si Ung Info. Ja. Og så gå dit. Jeg var veldig dårlig i matte og naturfag. Ja, men det er kanskje fordi du ikke jobber nok. Ja. Men jeg prøvde hele tiden, men jeg forstod det ikke. Ja. Nei, men da er det mulig at du kan velge. Da burde du kanskje velge noe annet. Da kan jeg finne andre muligheter. Ja, det er klart det. Ja. Tusen takk for svarene dine. Lykke til. Ja, for alle ungdommene som ser på. Stå på. Dere må stå på. Men jobbe hardt. Jobbe hardt. Ja. Ekte bror, søster. Det kommer ikke av seg selv. Helt korrekt. Bror, søster, det var det vi hadde for i dag. Hvis du trenger hjelp med jobb eller utdanning, eller bror, hva som helst, stikk innom Ung Info. Det er rett ved Karl Johan. Det er bare søk, så finner du. Brorsan, vi ses, mann. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. Bror, voilà.